Går du to linjer lenger ned? Ja, to linjer. Den. Ja, skal du ta seg? Ok, ja. Ok. Så må vi ta den. Men drøftingen så må vi huske oss å få med opplæringsloven. Jeg heter Brian, jeg er en 21 år gammel lærerstudent her med Høgskolen Stord Haugesund. Studerer nå på første året på naturfagslinjen. Skal ha matematikk til neste år. Da har jeg startet med en innledning her. Ja. Og så kommer vi inn på relasjonell klasseledelse, så underpunkter under der. Strukturregler, relasjoner, læringskultur, motivasjon. Dette var ikke så stor oppgave, så dette her er vel en 1500 ord. Skriver du noe for hånd her i hele tatt? Nei, det er vel det eneste som går for hånd, det er vel å skrive under papiret. Ja, vi skriver stort sett i alle fag. Det stemmer jo bra med læreplanen, det står at du skal uttrykke deg muntlig og skriftlig i alle fag. Dette er individuelt arbeid. Så har vi noen oppgaver som går på gruppearbeid, og det så samles vi i lag, eller så gjør vi litt timer, og så laster vi det opp på nettet, og så legger vi ut reviderte utgaver, så alle kan ha tilgang til samme dokument, det nyeste. Det er 99% med dataskriving her da? 99,9 kanskje. Nei, det blir jo eksamenene foregår fremdeles på skrift for hånd her på høgskolen. Er det sant? Ja, det stemmer det. Så alle høgskoler og universiteter rundt i Norge er stort sett det jeg driver med eksamen for hånd. Ja, men den gjør jo ikke det tidligere. Nei, på ungdomsskole og videregående så blir det jo brukt datamaskin på både sånn heldagsprøver og eksamen. Så universitetet som skulle gi teten, det er altså synke i klassen. Ja, det ser sånn ut. Du har vært vant til tekstskaping på data fra første klasse når du var 6 år gammel. Ja, stemmer det. Hvor mange maskiner hadde du da i klassen? Ja, vi hadde vel en 4-5 kanskje. Det gamle liksom med store skjermene. Ja, det gikk bra det. Dette her husker jeg jo godt at vi hadde program som heter 10 fingre. Ja. Og da stod det at vi skulle skrive inn ulike tekster da, og lære oss til denne her såkalte touch-metoden. Ja, så du har lært deg touch-metoden der? Så du lærte meg touch. Helt fra første klasse. Og det har du en kjempefordel av nå. Ja, god fordel av det nå, ja. Når vi skal skrive lange oppgaver, og oppgaven blir jo bare lengre og lengre, så da sparer jo mye tid. Og her er eksempler på fra første klasse, ja, ordbøker og sånt nå, så det også gjør det da. Dette var første klasse, 6-åringen dette her. Så den er ikke et stykke lenger ute. Her er vi kommet til andre klasse, tror jeg. Ja. Så må dere enda lenger ut. Det er andre klasse fortsatt. Så husker jeg vi fikk en datamaskin hjemme, så jeg fikk jo bruke data ganske mye da. Hadde den ene kompisen min, da flyttet han til England. Og da snakket meg og han kommuniserte meg i lag via datamaskinen og sendte hverandre e-mailer og e-poster. Bygde meg store hutter ute i 3. klassen, som vi liksom brukte som tidsmaskin. Arbeidstegninger, hva nevner det det? Så her hadde de skrevet en liten tekst etter meg om tidsmaskinen. Lys, og vi fikk en propell og en parabol, husker jeg vi fikk tak i, så vi fikk han til å se litt sånn maskinaktig ut. Så da reiste vi til ulike tider da. 1825 her har vi reist. Stort sett så likte vi å jobbe i par. Hvorfor? Nei, det er jo mye kjekkere å jobbe i lag med noen andre og snakke om det, utveksle ideer og så er det ofte når det er på den alderen det er også, så er det kanskje kjekkere å jobbe i lag med en kompis eller venninne. En dag, når vi kom ut av tidsmaskinen, så hadde vi havnet i det fattige Norge i 1825. Det var altså 800.000 som reiste til Amerika. De begynte å reise i 1825, og de varte til 1892. En liten museum på Akstaller på Tussvartunet, som omhandler denne reisen til Amerika. Ja. Og der var jo vi besøkte, med utflykt med klassen vår. Så der var jo alltid når vi skrev tekster og skapte tekster på data, så var det ofte skrev om ting som hadde hentet inspirasjon i virkeligheten på, at vi hadde vært ute og sittet på noe, eller opplevd noe selv som vi skrev om. For det førte jo til at tekstene igjen ble mye som fyldigere tekster. Nå har de kommet til 3. klasse, og da hadde de også håndskriving. Og den fikk de faktisk bruk for nå. Og på 1800-tallet så hadde de ikke datamaskiner, jeg faktisk ikke vet. Nei, de hadde ikke skrivmaskinen engang, den kom først i 1860. Ja, så da måtte de skrive for hånd, og da gjorde vi det med jo da, at vi skulle late som vi skrev et brev her. Skrev på litt sånn gammeldags måte, så de skal være preget av den 1800-delstiden. Kjære moder, nå har jeg kommet til Amerika. Nå har jeg fått meg jobb. Nå har jeg husdame. Det var altså dataskriving i 1. og 2. klasse, og så kom håndskriven først i 3. klasse. Hvis de skal begynne å skrive for hånd med en gang, så går det store deler av tiden til å bare lære seg å forme motorikken for å lage ord og uttrykk. Så det er mye lettere for de å skrive på
på datamaskinen. Det her er rullavis 3, det er skapt en veldig 3. klasse. Hvordan er det med layouten å bestemme hvor store bokstavene skulle være? Overskriften var jo bare kjempedigert og sånn. Ja, det var, vi hadde jo sittet aviser selv mange år, så mange hadde kanskje en liten idé om å tenke om hvordan aviser skulle se ut. Ja, og der er det nettopp om tidsmaskinen der. Det er om tidsmaskinen, ja. Her er liksom høydepunktene på fremsiden her. Bortsiden er viktig, ja. Det er meg og han, en som heter Morten, som har skrevet. Leeds har kjøpt Fowler for 300 millioner kroner. Oi, oi, oi. Før spilte Fowler på Liverpool. Liverpool spilte uavgjort mot Roma. Sist Manchester United spilte kamp mot Southampton, så vant de 3-1. De som skårte er Ruud van Nistelrooy, 2 mål. Og Ole Gunnar Solskjær, 1 mål. Så det er jo hele teksten er jo... Ja. At det er skrevet på dialekt og sånn som du sier. Ja. Hest, og da lagt vi faktisk en trojanske hest selv også, som er lagt i pappfigurer. Så da skrev meg og jeg setter Mathilde en liten oppgave med trojanske hest, og så tenkte vi noen tegninger til. Da ledde det en prinsesse som heter Helena, og hun var den vakreste prinsessa i verden. Og det var så mange som ville gifte seg med henne. En gang så inviterte kongen mange prinser. Helena gikk fra prins til prins. Til slutt fant hun en mann som hette prins Minlaos. Altså her er gutt og jente som skriver sammen. Vil det virke inn på hvordan teksten blir? Du var nok mest interessert i prinsesse, og jeg var kanskje mer interessert i dette her krigsgreiene når de kom ut av den trojanske hesten. Men jeg kan nok anta at det var litt diskusjon, ja. Så ja. Det ble sikkert litt kjøy da. Og det er jo ekstra bra for muntlig kompetanse. Her har vi altså nettsida for hele prosjektet som gikk i 3 år, og det var 14 klasser i 4 land, og der Strømskole der du gikk var en av deg. Så er dette nå blitt det normale for alle klassesteg. Den boka som da ble skrevet da året etter at prosjektet var ferdig, og skrevet seg til lesing, som vi leste litt av nå. Så kommer det danske og svenske og finske, og et foreldrehefte, skriv på PC, lær å lese, og så en ny versjon av den svenske, som kom nå i 2014. Den her er altså en del videoer fra prosjektet, som vi kan kikke på. Her er jo først her fra Dagsnytt 2002, og introduksjonsvideoer fra Straumeskole. Ny forskning tyder på at barn blir flinkere til å skrive hvis de får PC i stedet for blyant, alt fra første klasse. Det var framgang hele veien. Og de leser så bare det. Førsteklassingen har lagt bort blyanten og bruker i stedet tastaturet for å bli kjent med bokstaven. Jeg er fortere på data. En tur. Fortere, ja. På data. En tur. For meg så skulle det bli selvfølgelig at en start altså grunnopplæringen med å skrive på datamaskinen. Og så utsetter vi da håndskrivingen til 3. klasse. 14 forsøksklasser i Norge, Danmark, Finland og Estland følges fra 1. til 4. klasse. Nå skal vi med hånd. Da må man holde opp en, og så må man skrive sånn. Det synes jeg er litt kjedelig. Kjekkere på data, synes jeg. Først i 3. lærer man skrift, men da er eleven blitt så flinke på tastaturet at de lager lesebøken selv. Eller de slipper boka så masse tid på skrivingen at de glemmer ut hva de skal skrive om, så de går fortere. Der er det meg til venstre der. Og så er det lettere for de å lese også, så leser jeg og løper skrift, det er kjekkert. Undervisningsminister Kristin Clemet synes forskningsresultatene om barns PC-bruk og skrivekunnskaper er spennende. Jeg synes det er veldig interessant. Det er et område vi trenger å få vite mer om. Men det er ikke helt overraskende. IKT, informasjonsteknologi, PC og internett. Hvis man bruker det riktig, så tror jeg det kan gi store muligheter for skolen. Du snakket om en bok på 30 sider allerede i 3. klasse. Så da skrev vi om biler, og vi hentet inspirasjon i virkeligheten da, fra bilshow på TV og biler som vi kikket, fant på internett, brukte flere kilder på nettet for å finne frem informasjon. Ja. Er det i andre videoer du er med her?
Ja, vi har vel noen av de nederst på denne lista her. Skal vi se denne her, nummer 16 kanskje? Nummer 16, ja. Men der har du kommet til 5. til 7. klasse. Vi fortsetter med dataskriving gjennom hele barneskolen. Ja. Hvor mange datamaskiner hadde du da på mellomtrinnet? Skolen, og der hadde vi kanskje 12-15 maskiner. Nå har vi lagt inn en del av det arbeidet som vi holder på med nå i Sjangerstua. Når laget du denne avisen her? I 6. klasse. Her har vi jo intervjuet på forestilling om hvordan slusene våre står før. Hvordan de så ut. Det er en jenta som ble litt mobba. Vi bare sendte inn et sånn jobbsøknad. Sette med den inn da. Ja, det var masse forskjellige. Det var journalist, og det var fotograf, redaktør. Det var sport, og det var reklame. Hvor mye kostet den 6. klasseavisa? Den kostet 20 kroner, var det. Det er om en mann. Det heter det. Det var meg. Han bor i en leilighet i Las Vegas. Da spurte hun han om han var single. Ja, med en gang svarte han. Så møtte han en annen dame. Altså møtte han veldig mange damer. I slutten da, så sier han til seg selv at han er ferdig med alle blondinene. Vi har plukket ut tre fortellinger. Jeg har samlet ca. 1000 av de 7500 tekstene som dere produserer. Nå kan vi se på 3. klasse. Skal vi se, står det ikke noen aviser der? Dagsliv, dyr, fugl, Falken, Leif, Eriksson, bokproduksjon, sartrosa, faktafiksjon. Er det ikke aviser der? Jo, litt. Der er rulleavis. 1 og 2. Kanskje det er inn på noe det her? Det er en trojanske hest. Strømskole vant 13.000, ja. Ja. Nei, vi var med i en konkurranse i regi av Stabburet, der meg og innsett Anders skrev en søknad om å få innvilget penger til en klassetur til Røver med overnatting og det hele. Ja, da fikk vi penger og var på seilbåttur på Røver, og det var stor stas det. Ja. Nei, det er litt øye ut forbi Haugesund. Vi får se om du klarer å finne Røverturen. Her skal vi se, her må det vel komme. Der har vi den tredje, ja. Der var Pippi-boka, så jeg. Der er det med Røverturen. Ja. Røverturen. Renate og Pia Susanne tok masse bilder med kamera. Det var kjempekjekt å ta bilder. Vi tok bilder av vinduet som vi sov på. Der hadde Pia, Renate, Cecilie og Mathilde hengt badedrakten og håndkle. Ja, det var en lang reportasje om angående den turen som vi vant. Så denne her i svart kit. Det handler om en gutt som skulle grave etter gull på et fjell. Det var en gang en gutt som hjelpte kongen å grave etter gull. Så ble han tatt til fange av et troll. Trollet kastet en forbannelse over gutten, så han aldri ble voksen og aldri død. Hvor lang tid brukte dere på å lage en sånn bok? Nei, jeg vet ikke, kanskje en 10 skoletimer, kanskje? Jaha. Ja, av og til så var det litt diskusjon og litt frem og tilbake om hva vi skulle skrive om, og hvordan vi skulle skrive det, og hvordan tegningene og teksten skulle henge i lag. Ja, for det er viktig her at det blir multimodale tekster. Ja, for da hadde jo kanskje jeg har sett for meg noe i hovedet mitt hvordan tegningene skal være, og så har han har sett for seg et helt annet bilde. Kunne en eventuelt lage 2 bøker, at de lager hver sine tegninger? Ja, kunne jo lage begge bøkene, og så hatt samme teksten, og så hatt ulike tegninger. Det var en da som hadde en hønsegårdhjemme med 150 høns, og han kjørte rundt i bygda med faren og solgte egg ute fra bilen. Det er jo ganske store bok hos, du ser jeg, så er han sikkert en 50-60 sider denne boka her. Ja, dette måtte han få skrive alene, for her hadde han som skrev denne her full kontroll på akkurat å sitte for seg, akkurat hvordan det skulle være. Ja. Og denne boka her har hentet inspirasjon i hvordan det var. Det er en situasjon som har skjedd i virkeligheten her. Ja. Når hønsehauken kom og tok tak og åt hønsene hans opp. Han har hentet ting fra virkeligheten, ja. Og så har han fantasert litt, funnet på litt ting selv. Ja. Så her har de skrevet om Pippi. Ja. Det var nok en veldig fordel at det ble skrevet over et lengre tidsrom, for at så kunne den ene ha vært hos bestemora en søndag og bakt kaker, og så på mandag så kunne jeg skrive at Pippi gjorde det. Ja, så jeg ser du at du har vært en Pippi, lager pannekaka, hiver hun deg rett på en tallerk. Alle eventyr og alt som vi skrev på den tiden der, det var jo, vi skrev jo om ting som vi hadde opplevd selv, og
striksa med og miksa litt og ble litt blanding av. Det var noen med at det var noe, at det var på besøk på Strømmen skole, og der var det noen froska, og så åt Pippi opp de froska. Ja, ja, ja. Nei, det var ganske interessant, det var ganske bra for mange å være med i et sånt prosjekt som dette her. Sleit med å skrive fine håndskrift. Så for sånne som jeg som ikke var så flinke på det, så er det jo en helt klar fordel å lære seg til å skrive og lese på hjelp av brukermaskinen. Ja. Det har vist seg alle 15 årene nå at det er spesielt det guttene som ser ut til å ha profitert mest på dette her. Ja. Fordi at finmotorikken er senere utviklet i den alderen for guttene, og at det at vi fikk utsatt håndskriften ett år, det gjorde at til og med guttene skrev noen under bra. At vi trodde ikke at det skulle gjøre noe skade at vi utsatte håndskrift et år. Og så viser det tvert imot, det var gjennomsnittlig sett finere håndskrift i dataklassene. Hva vil du gjøre nå når du kommer ut som lærer da? Men så har jeg alltid vært glad i å bruke datamaskiner og å bruke det på alle mulige ting i alle mulige fag. Så når jeg kommer ut så kommer jeg helt klart å bruke mye datamaskiner med elevene. Jeg har jo siktet meg inn på 5. til 10. trinn, ja. Så da på det eldste trinnet, og hvis jeg kommer på ungdomsskolen, så blir det vel stort sett kun maskinarbeid. De føler seg jo ganske bra når de får lov, og når de vet at det er hvem som helst, helt nede, de kan se det i Amerika, Afrika, de kan se det over alt det som de har skapt. Og så dette med å velge ut, dette at eleven selv kunne velge ut hva var hans beste tekst. Er det noe som de lærer noe om noe på lærerutdanningen? Ja, jeg ser det har kommet en del inn i det siste av det nå, i hvert fall når vi har vært i praksisoner, så ser vi det at det er stor vekt på at elevene skal vurdere eget arbeid, men også andre sitt arbeid, for å finne ut hvordan det skal være, hva som er bra, hva som er dårlig, hva vi skal jobbe mer med, og sånn som det. Dette var et mappekrav som har knyttet til den PEL-undervisningen da. Ja. Der vi skal skrive om egne refleksjoner etter vi har vært ute i praksis. Samarbeidet mellom oss studenter og mellom praksislærer følte jeg var mye bedre i andre periode. Det tok litt tid før jeg forstod hvordan deres arbeid var da ved Kjødelag og skole. Men etter hvert som jeg kom inn i systemet så funket det ganske bra. Ja, så var jeg litt overrasket over hvor mye lærerne arbeider sammen i team. Nå jobber de i team hele tiden, alle jobber i lag. Dette var bare sånn liten notat på det er vel 1000 ord, cirka. Ja. Det er noe nytt for meg å jobbe i lag i team da, så jeg trives ganske godt til å jobbe i lag med andre, og enten om det er parvis eller om det er større grupper. Ja, når du skriver aviser for eksempel, så var det vel hele klassen som jobbet sammen? Ja, da jobber vi hele klassen. Også en annen ting som kom litt inn i senere tid, det er jo at du jobber mye mer tverrfaglig nå. Men det begynte vi mye med allerede i 3. klassen når vi skrev aviser, så det er jo et stort tverrfaglig prosjekt som alle mange emner som du har i grunnskolen. Så vi var ute, naturfag, vi var ute og så på fenomener i naturen, og så skrev vi jo, det er jo norsk, og vi hadde historie, skrev vi om, og ja, det var jo en tverrfaglig arbeidsmåte. Så det at den digitale kompetansen er mange av de ungdommene i dag, ungene i dag, den synes jeg har blitt denne dårligere enn hva den som jeg opplever at vi har. Sier du det? Vi trodde jo at det var motsatt. Ja, det er mange som trodde det, men jeg synes i hvert fall at vi har litt bedre, fordi at vi brukte datamaskinen for det verktøy han er. Vi brukte den til å skrive ting og brukte den for det han har vært, men nå blir datamaskinen ofte bare brukt mye spill og underholdning. Så det er lite med det å selve bruke datamaskinen, så det er verktøy han er.